Økonominyhetene. Vi får besøk av Stefan Ranstrand fra Tomra, som har levert første kvartalsresultat i dag. Det blir også teknisk analyse av Statoil, Golar og Kongsberggruppen. Men aller først så skal vi til Oslo Børs, Trygve, og det har vært en ganske nyhetsfattig dag. Kjedelig dag, og Oslo Børs startet jo litt opp da, etter mange gode dager. Men da jeg gikk i studiet nå, så var hovedindeksen ned rundt 0,1 eller 0,2%. Så man trodde vel kanskje at man skulle få en fortsettelse av den pene oppgangen, men etter at Europa også snudde og var ned, og de fleste børsene i Europa er ned, ikke så mye, kanskje mest i Spania, så fant vel det norske markedet ut at det, da kunne man ikke gå mot strømmen, og så har vi hatt en svak nedgang, og ingen spennende ting når det gjelder de store selskapene, de som er mest omsatt. Det eneste jeg har sett er at DNB er ned 3-4%, men det skyldes at da aksjen er x utbytte, og det er 2 kroner per aksje, så det er omtrent akkurat riktig matematikk i det. Det var det eneste av de store selskapene hvor det var noe spenning. Altså, Statoil var opp rundt 0,5% i dag, men så har det falt litt tilbake den også. Og oljeprisen holder seg kjempesterk. Altså, i det området $104 for letteoljen til $119 for brentoljen. Og det er en høy oljepris. Og det, egentlig så stimulerer det en oppgang i Statoil-kursen, men den er litt opp. Men, vi har jo, men så selv om det var kjedelig på de store selskapene, og det ikke var noen endringer av vesentlig art, så er det et par småselskaper som har vært ned. Eltek har vært ned 9%, og akkurat nå har kommet litt opp igjen, og er ned 7-8%. Og de kommer med veldig dårlige tall. Veldig dårlige, altså så vidt pluss, og halvering av dårlige resultat fra før. Og Funcom var ned 5%. Det er en sånn gøyal trading-aksje og spill-aksje. Så du har liksom, det var ned 9%, det var ned 5%, men det er veldig liten omsetning. Altså Funcom var det faktisk omsatt 15 millioner, det er jo litt grann, men i Eltek var det bare 2-3 millioner kroner. Så det er vanskelig å finne store aksjer som sier noe om markedet, fordi det er bare lek. Og den aksjen som har mest opp er Gyllendal. Ja, omsatt for 760. Fire aksjer, 700 kroner. Ja. Men, så de store, tunge aksjene skjer ikke noe spennende med, men vi har jo en aksje som det er verdt å snakke om, hvor ikke kursutslagene har vært så store, og det er da Norwegian, som er flyselskapet, som vi har snakket mye om. Og aksjen er bare ned rundt 1%, men de kom med tall i dag. Tallene var veldig dårlige, de tappte 300 millioner kroner i første kvartal. Det var omtrent det de tappte i fjor, 300 millioner kroner. Men det er jo flere ting samtidig rundt Norwegian. For det første så er tallene dårlige, det er de alltid i første kvartal. Men det var kanskje dårligere enn folk hadde regnet med. Og så er det da konflikten med pilotene, som da åpenbart har tappet Norwegian for, ja, de sier at de tapper det i hvert fall. Og hvis det skulle bli en streik i Norwegian i løpet av noen uker, så er det katastrofe for Norwegian. Så det er også egentlig negativt. Det kunne dratt kursen mer ned, men de gjorde ikke det, fordi at de kom også med en positiv nyhet. Det var sikkert godt timet, hvor de sa at de skulle lage et nytt flyselskap som skal ha drive med langdistansetrafikken, for eksempel fra Norge og Sverige og Danmark, til Thailand. Og de ville lage et nytt selskap for i Thailand. Det er fordi at de orker ikke da, de fæle norske pilotene og de andre som skal ha tariffavtale i Norge. Så de lager et nytt selskap i Thailand med lave lønninger, dårlig betalte flyvertinner og dårlig betalte flyvere. Jeg håper de kan fly. Men så setupen er klar, de gjør et eller annet fornuftig på langdistansesiden, hvor de da ikke flyr i det hele tatt i dag. Og så regner de da med å få kanskje samme suksess på langdistanse som på kortnettet. Men resultat... Det var jo ikke pilotene mindre fuel til misnøyen da. Nei, men de kan ikke, altså det er helt riktig, men pilotene i Norwegian kan på en måte ikke kritisere det at Norwegian lager et datterselskap i Thailand, som da betaler og gjør thailandske tariffer og lønninger, det kan de ikke gjøre noe med, men de irriterer dem sikkert voldsomt. Så sannsynligheten for streik øker, det er jeg helt enig i. Men det er et spennende selskap, og jeg tenkte kanskje at disse meldingene kom om det dårlige resultatet i første kvartal, og at pilotstreiken fremdeles ikke er lagt død enda, så tenkte jeg at kursen kanskje kunne falle 2-3-4-5%, men det gjorde den ikke. Altså, sist jeg så på den, så var kursen bare ned 1%, og det tror jeg skyldes at Bjørn Kjos har en utstråling. Han sier de riktige tingene, han er offensiv, og han har ikke tenkt å legge seg ned for pilotene heller. Så at de fikk en mindre nedgang enn jeg hadde regnet med i dag. Og i tillegg så var det jo, altså, hvis kontantstrømmen, så var det ganske positiv. En halv milliard i positiv kontantstrømmen fra driften. Ja. Så, men de skal tjene ganske mye penger i resten av disse kvartalene for å ta igjen tapet. Men det Kjos sier, altså at jeg tror at kursen, de som da eventuelt trader i Norwegian, grunnen til at Norwegian ikke fikk et større fall etter de tallene, er også det at med den høye oljeprisen vi har, som da de fleste nå tror vil vare ut i hvert fall dette året, og jeg synes jo det er litt rart, som jeg har sagt mange ganger, men vi får se. Men hvis oljeprisen holder seg høy, så sier Kjos det at Norwegian har da Europas, eller kanskje verdens beste flyflotte, fordi at alle flyene er nye, og nye fly da bruker mye mindre fuel,
en gammel fly. Så han sier at hvis det verden blir så ille som i år, sier han, så det masse selskaper som kommer til å gå konkurs, og jeg vinneren. Det det han sier. Vi kan også ta med Yara. Potash, konkurrenten, de leverte svakere enn ventet, og de trekker også ned guidingen, så Yara faller en drøy prosent på det.